Nu lyser fyrir degi i Mumidale, og ta synest at for å være en solrykur og vekur dagur. Hurra, solen skiner! God morgon! God morgon, gåe. Har du sett hvordan godt vekkri er? Ja, Mumi pappi langt opp her ut av løyde til gåen glasbrotten og hitja solen i jøkken. Er du en utlandsara? Hei, Mumi pappa! God morgon. Er hatt så gammalt, inte ja? Gott ikke tvetta burskur. Hva skal du bruka det til? Jo, jeg atler jeg brød at det sunter i smarre pettis og ångsvegna. Ja, men kan du så ikke bare klamsa til en stein et lakkost? Nei, så får vi glasbrott alla stedene. Og det er ikke hålet å genga og knust glaset. Nei, sjålande. Koma til ikke inn og få deg om morgen med. Men mamma, veist du hvordan vi får enda ruten i smarre petti utan at glasbrott ved alle stedene? Omma leier alltid vått papir på av min glaset, og så tog hun hammaren og slå væres lia. Det var snill. Ja, sjålvande, så var det et glasbrottene først ut i vata papiren, lenge om man verste boi. Men til nøyest ikke endelig gjøre det nu. Jeg halte vi på til vi etter morgen med. Ja, Han trever av luftene. blir det samtidig, så gjør vi kanskje ikke Sólarmyrkingene. Nei, aller helst ikke. Gåa fytte skudj færre borster. Men hugsa der skutjen ikke kvarva, etter fyrsta Sólarmyrking i 30 år. Nu er jeg metter. Pappa, skal ikke fære til noen ljøsson? Kan nøytet ikke være så bra, hvor Sólarmyrkingen ber ikke for 17 av parsten. Jeg veit det, men jeg har gjør okkurst. Vid nå, Adam. Det tek bare noen få minutter av sversta glaset. Jo, men... Jeg kasser skudjene. Jeg vil ikke Sólarmyrking siden jeg var smadranker. Jeg har prøvd å glemme hvordan det er. Øysen i er. Nå, det er bare godt. Skudjene er nu, og ikke sattene, altså. Etter rattelig heksavever. Atle du der alverd på seg plikt i her. Sjølvande, ganta mine størskaste Sólarmyrking varst du. Men så biler det kanskje ikke solen i fjallt at det blir ut skudjene. Han får jeg klare ui. Jeg mente bare at da Sólarmyrking er, sast solen heller ikke, så hver er måneden? Og du atla der gjørast heks. Du varst ikke pratt som hva det er og gjør Sólarmyrking. Nær en måned nå? Vånlest. Ja, men hva blir nu? Har vi sagt noe bort til hva er det? Hva har vi gjørst siden jeg vet så vånlest og ta på litt om med baden? Gåa, amma, kanskje ikke se meg hva du skal gjøre på så fjallet noen. Jeg skal sverge det svørste solen til å gjøre meg ræmere ganta meg. Men først denne skala styrkjende flos opp av suppan. Støyt nu opp. Nu må være noe mye. Japp. Oi, at det tjekk bare vem. Nu paddlar vi økt de små bråtene inn i papiret. Skal jeg tentra ljøse nå? Nå, hver er hun? Hver kvør, hva mener du? Sólarmyrkingen? Hun blir ikke for en 17 parsten lukta mor. Nå, ikke for en ta. Det er sverst at glasbrott så vi kunne hitja solen. Eist til moin? Så var det. Det var fritt at ikon. Og her er det træt. Det er ikke godt for egen å hitja beina så solen da Sólarmyrking er skyldig. Jeg så ikke pura ikke. Nå svartler du. Nei, alvar er så ikke. Sjálvan ikke borta. Solen fjallet av for skutjene. Hæ? Rætt hever du.
Jävligt satt över klossarna parten. Det så sier jeg at vi sitter ikke Sólarmyrkingen om skutten i det. Flere skutsk. Vi er så heima. Jeps nu är joka. Vintern bläser kötta sig deka skutchen i borsten. Boja bära. Oj! Bye bye. Oj, som att det var gott. Nu kan ni spela vid Mumidalna spela vid Mumidträdle. I steinölden hildu folk að sólin gjørist myrk, tog han ytler andi hei eti hana. Men det var inte så långt till solen kom framåt, ha? Nei, men de var fått i Patrik, så de hoppa rundt og slå at rum og røkt og gjeila og að få at han ytla andan að spyta sólin ut af. Som det var pjåkot. Luften klarar nu, Mumi? Nej, tyvärr. Det var mig annars så innerlig at de sluppa suttja etta. Ja, men det görs inte vi. Men det kan vara solen kommer fram att det nästa för Sólarmyrking väder. Ja, tret var. Oj, det var för urtligt. Solen nære kommer fram at det. Ja, vi må vana skutjen reka borstur. Blas, vinter, blas. Blas, att läsa deka skutchen i borsten. Det är här. Vad det var fralligt. Tack för det. Till läge. Först du gjorde Mumius, ha? Ja. Rattlet öppnar över, ha? Ja, men nu klarnar. Så släpper vi kanske korsen i att suttja Sólarmyrkingen, va? Oj, nu får solen att under. Juppi! Det var inte öjt, ja. Säg vad kan det till göra? Oj, vi hittar Sólarmyrkingen i sjåvande. Sólarprat? Man skugga för solen som kvarver. Ha? Sagst du inte något glaspätte? Ja, Ja, men så ger mig då. vi har inte öka. Vad sa du häver i handen? Ja, det ska momryckor häva. Nu så. Men han är flott. Vi såg han för i båten morgon. Ja, hoppas inte här som väckren. Visst, men lägg inte petti och i kosse väck er. Men fiskar teker sån och vinter. Ah, lämna nu släppa suttja. Allt är lej, men du ger momryckor att han kommer stycken. Jag ger höst inte. Snällt, va? Bör du ligga med som natten nu? Nej, men därför jag skymma allt igen. Men kort nu. Så lever man inte tjoen. Nej, här kommer momryckor. Han är alldeles så vissar. Momryckor! Stinker. Ja, men... Oj! Stinker! Elända bara. Nu får natten att han har Sólarmyrkingen. Ta basta. Hallå, Titt. Nu kommer det vitja. Välkommen, Alissa. Hever om att den äntligen lovat att komma. Hon var inte inne. Hek och så solen kvarvar mer och mer. Stinker att livet att säga att du är färdig till utrorar, momryckor. Nej. Ikke i her som vekker nå. Godt at det klarna i. Halda det ikke? Jura visst. Skutjen är kvarv som bör det kanta.
svarte måne svölkna brännande sol och stjärnar med. Sen garslar tøynar ner i med och tjävar uppåt och rämar ganta med. Nej! Ja, hatt hendt i eist tja mer. Her alt og nekve vinter utanfyrir. Kom I helter inn. Og så sov mamma, pappa. Vi ikke bensin, han kommer til han finner fætre I hatten. Hei, hikk, nu kommer solen nattor. Det var godt. Men damer, att titta det som mest till avhållandet. Nu får vi det suttja. Ja, heter Anna läge. Hej! Hurra, nu ber jag av ötlom häxen. Oj! Amma helter at Sólarmyrkingen kan gjøre henne sterskere I gante. Hon var ørt hun helt at skudgen ikke får å kverve og noen kom. Og Jan, så må vi vågna kossen for å akta han ikke bedre enn han blir. Det just det hun selv helter. Ja, I högsta värre sin torrförkörande häx och avvirska mannen och solen. Eller vad helt Mumrikor? Jo. Alissa, Alissa! Kvar du? Kvar kräckvat du till jätta? Så. Kom så kostar detta lilla tvattle låter klarat nu så mycket. Nu flippar vi till Mumi och så bjärga om med dödsarna. Oj, vad hände nu? Just vi som fjaka låter de kostar läten mera på att vi spräcka. Ha? Nu har vi det. Han så Pettersson. Så Lois, att vara bättre än det kostar. Boys man nu på dålig här. Flickne! Hurra! Har du noen til grunden når vi inne I min kammare? Ja. Det ferien kommer videre til sørste veter. Godt at du rutta I jar. Utla mye hva gjørst du Jeg helt at du spilte kort hvis norsk at det nå snodda. Nei, snotte svika så ytla. Hun må hikka, Alissa. Vi suttja brunna hjane. Hva? Hva hendte? Åh! Ja? Denke! Hva fyra koster? Eine koste. Det koster ikke Anna. Hæ? Denke, hva du funnet av kosten? Och I skålen! Hva skoen nå? Oj, att var bjärna med fisk! Hva hendte du at jeg var I Josh? Det var en käsk och den där finne packor. Det vill släppa ner den kosten någon. Akta han ikke? Nej, jag ger bara små lister. I får bara stå som en lucinder. At han gjør oss testplit. Jag känner lockor. Denke! Kom ni runt er! Denke! Du sier at du fikk størst kosten av Sinter. Ja! Drøyn så at flikva inn nå. Ha! Så kan du leipa ner en av sånn. Oj, det kommer nu.
Ja, men stikke. Letter som stasene der. Ja. Au! Oi. Fikk du iltstinke? Nei. Vet ikke kostren til heksene? Jo. Hva hun skjold? Hun må være få til det av kosten hun. Nå ligger hun i en runde med beinen og hakst. Er det rævlig? Sier meg nå hva hun barstrå. Skånd til deg nå! Ja. Her hun. Nå, kan jeg sjåføre nå? Er det deg? Nei, hon bare svima. Nu skal jeg bære henne til hus. Du har ikke brug for mer langer, ha? Mamma vakna. Vær ikke bensin. Etta for Mumi mamma grøya. Nå, men så ferie. Bye-bye. Er det helt visst at mamma blir frusk etter? Sjølvande. Hoksa du ikke om det, søta min. Mamma. Er hun ikke vakna vi enn? Nei. Han får sendt den av kosten nå. Så hjelpte Sólarmyrkingen ikke. Og Alissa. Hon øyla bensjen om ommesøyn. Snart så kunne du ganske kjørt den falsk, gutja. Mamma. Hver jeg? Og i Mumi-hus nå. Mumi. Sier du Mumi-huset? Du merker det riktig på det dans. Ligg still. Hva drent? Kosteren. Hver er kosteren kommer? Vet om kantoren så det virker enn. Ikke måste du langer struka kom til nu skal jeg til bruka. Kom så får vi ta på oss. Er du hører du? Spyr ikke bort. Du må selv ikke stille noe. Aksel ikke ångan til det var hundan og til. Hæ? Hoksa så jeg skulle ligge her og gå an og kjøre så dekas Mumi trøttlån. Mumi pappi ber de alla veien til hus. Jeg vil ikke høre mer. Skammen er nå stor som er. Men nætten kjønner man nemme er ikke. Jeg skal være visst. Vil om at den kjøfrat som smakka maten. Nei, hun ber meg ta han bort til beina veien. Han er så trask. Han skal skulle til øytefond, vil jeg. Jeg vil ångan med hjemme. Jeg søyter for jeg etter den ruste. Ja, men mamma, det vil jeg der bare vel. Halt opp. Men et lite glas av himperjasaft kanskje. Ei, kunne de sette meg få fri? Nu flikk vi heim. Jeg kan ikke tolka være her. Er du bedre nå? Takk røy vi en god kopp av pattemjølk. Hvordan vil vi mer? Legg det bare til å sove litt lammen. Men, Jeg nøyest helst at takk altså det kan som om i familien i onkosvekkene. Kan du ikke gjøre det? Og så ikke noe til å stått løyga der. mamma,
Æsj, jeg ser følgen er purast av håpeleis. Tid kunne løyta av at Alissa stuttleika seg hesa fyrste ferien hun slapp at spela som hun vilte i Mumidalen.